Hallo, hallo folkens. Marvira der, og velkommen til en karrieremodusvideo. Denne gangen så er det to kamper, sånn internasjonale kamper som det heter. Det er VM-kvalik for Russland, som jeg også trener for. Så jeg spiller de her kampene. Treningskamper for landslag kommer jeg til å simulere, men siden det er VM-kvalik, så er det veldig viktig at vi gjør det bra. I tillegg til det her så vi at jeg hadde fått et managertilbud fra Marseille, som jeg bare avslo glatt. Jeg trener for sånn si, og det er der jeg ønsker å være, så jeg avslo det uten å nesten tenke meg om. Forresten, jeg kommer til å legge ut en ekstra eller en bonusepisode av Karrieremodus senere, så bare følg med for den senere i dag, så kommer det ut en igjen. Men den første kampen min som Russlands landslagstrener startet veldig bra, når Denisov setter inn 1-0-målet etter 2 minutter mot Spania. Spania, som er det beste laget på Fifa. Det beviser David Silva med å sette inn vinningsmålet ganske ja, det var et godt stykke etterpå. Det var veldig surt ettersom at vi hadde spilt veldig bra fram til 32 minutter. Spania skårer på de sjansene de får, føler jeg. Men det gjør Keshakov med et nydelig mål, 35 minutter spilt. Og vi tar tilbake ledelsen fram til det nydelige veggspillet til Spania. Det var utrolig vanskelig å stoppe. Spania har ikke så mange sjanser i løpet av kampen, men det er utrolig vanskelig å stoppe dem når de spiller såpass bra. Keshakov kommer ofte til sånne muligheter som der, og han har et nydelig skudd, syns jeg. En veldig bra spiller. Jeg digger han allerede nå. Og igjen, Keshakov beviser det jeg nettopp sa. 53 minutter spilt, og stillinga er 2-3. Men Spania kommer tilbake igjen med nydelig spill. Jeg spiller utrolig bra. Og det var Jesus Navas som ble spilt fri og satte inn ballen i mål. 3-3, og det er 61 minutter spilt. Fram til Samedov får en utrolig stor mulighet, men Casillas henger ganske godt med på den. Til slutt bytta de ut Xavi. Jeg følte meg litt tryggere da. All respekt for Fabregas, men Xavi er en bedre spiller, syns jeg. Jeg føler meg litt tryggere, men fortsatt ikke så veldig trygg. Vi får en ny stor mulighet her, som jeg trodde nesten at jeg fikk straffe på, men det viste seg til slutt at det var et frispark til Casillas. Og helt på slutten så har vi utrolig mange store sjanser. Blant annet her med Keshakov, som kan si at rydder. Og i 90. minutt så stjeler Samedov ballen. Spiller gjennom Bystrov, som kommer alene mot Casillas. Men Casillas redder den. Utrolig surt med alle de sjansene som vi ikke klarte å sette. Og kampen ender til slutt 3-3. Jeg er for så vidt ganske fornøyd. Jeg tror at Spania ligger plassen bak oss, så det var viktig at vi ikke gitt 3 poeng til dem, men at vi derimot spilte oss 1 poeng, og det betyr jo at Spania også bare får 1 poeng. Ja, så det var veldig viktig akkurat det der. Vi vil gjerne ta den førsteplassen. Avisene er ikke helt fornøyd med at jeg bare klarte uavgjort, men jeg tenker over at det bare er det Spania, så jeg er fornøyd med uavgjort. Avisene skrev også om at jeg var trofast med sånn si. Og ja, det har jeg absolutt tenkt å være. Vi ser der, 1 poeng foran Spania er vi. Og denne kampen mot Bulgaria blir veldig viktig. Vi trenger 3 poeng, ellers så blir vi jo fort tatt igjen av Spania. Men denne kampen får en verst tenkelig start når Popov setter inn returen. Det var ikke så mye jeg nesten kunne gjort med det, for at de fikk stå veldig alene. Men den kampen er et marerittstart for oss til. Utrolig de ikke satt inn forrige sjansen, men de setter inn fort 2-0-målet igjen. Og jeg var utrolig forbanna. Jeg klarte nesten ikke å konsentrere meg om kampen, for jeg var så sur. Men Keshakov retta opp litt av inntrykket når han setter inn 2-1 til reduseringsmål etter 51 minutter. Vi trengte virkelig å få fart på denne kampen, og det får vi etter hvert når Keshakov legger inn ballen til Semsjov, men keeperen med en OK redning. Ikke helt bra avslutning.
Kirsa går for en ny mulighet, og den treffer stolpen og bak keeperen, og det er så nært. Det er så nært. Kirkov, ikke helt konsentrert i avslutningsøyeblikket, som betyr at vi ikke får noe mål heller. Men Denisov spiller ballen ut til Klusjkov, igjen til Kirsjkov, og ballen går til slutt i mål. 2-2, 85 minutter spilt, og vi vil gjerne vinne kampen. Det gjør vi dessverre ikke. Kampen er inn til slutt 2-2, og det er veldig surt, fordi at borte fra de to målene og nesten to sjansene til Bulgaria, så eide denne kampen. Kirsjkov, banens beste, vel fortjent. Er fortjent å vinne denne kampen. Men vi får med oss i hvert fall ett poeng. Det er for så vidt viktig det også, men når Spania vinner 4-0 over Ungarn, så betyr det at de ligger ett poeng foran oss, og vi er nede på playoff-plassen. Men vi vil gjerne ha tilbake den førsteplassen, for vi vet jo aldri hvilken lag vi møter i playoffen. Det kan jo være et sterkt lag, og da vil vi heller ha den direkte billetten til VM. Så vi får se hvordan det går videre. Vi har noen kamper til å rette opp det. Så vi får bare følge med videre. Dere kan følge med videre også og se om det kommer en ny episode senere i dag. Det gjør det sannsynligvis. Hvis du likte den her, legg igjen en like og abonner for flere, så snakkes vi senere i dag. Ha det bra.